Hei, vi kommer fra Speideren. Vil du gi penger til Speideraksjonen? Hei, vi er fra Speideren og samler inn penger til Speideraksjonen. Pengene går til barn og skole i Liberia. Ja, vil du gi penger til Speideraksjonen? Det går til... Til et fattig land i Afrika. Hei, vi kommer fra liksom Speidergruppe. Og vi lurer på om dere vil støtte Speideraksjonen. Hei, jeg kommer fra Speideraksjonen og... Samler inn penger til Liberia eller Libya, der de lager skole, for å få laget skoler og få kjøpt inn ting til skoler der. Hei, jeg kommer fra Lillesand Speidergruppe. Kunne du tenkt deg å gi penger til barn og unge i Liberia? Hei, vi kommer fra Lillesand Speidergruppe. Vil du støtte Speideraksjonen? Og hvis de sier ja, så takker vi. Og så sier vi at de skal ha en fin dag videre, og hvis de sier nei, så sier vi også at de skal ha en fin dag videre. Vi har på speiderskjorte og speiderskjerf. Men vi har sånn ID-kort. Ja. Det er viktig. Så da ser de at det ikke er bare noe tull, og at de tar pengene selv. Og hvis de har speiderskjerf, så er det viktig å ta pengene. Ja. Og speiderskjorte. Ja. For da ser de i hvert fall at du er fra speider. Da skal man pleie å si takk. Det er veldig viktig å være hyggelig. Smil. Ikke spør personer som snakker i telefon. Smile, vær hyggelig. Smil. Masse. Jeg tror det er fordi at alle har lyst til å gjøre en god innsats. Så vi gjør det veldig bra fordi vi har lyst. Speideraksjonen. Og vi vil drive! Yoli, yoli, ei. Kine, kimi. I'm with you, my love, love. Well, well, it planets. Yoli, yoli, ei. Raketen.